er vi her. Vi er ikke helt alene, vi har en del mygg rundt oss. Dette er altså da toppen av det vassdraget vi nå skal følge. Det går etter hvert over til elv. Jeg husker ikke hva det heter, bare noe. Det heter noe i det hele tatt. Men det vil leik. Det vil leik, ja. Så vi har bært ned, hvis du ser, der står litt utstyr og ting. Nå er det bare kanonen igjen, der står vi her med. Så vi skal padle til venstre bortover her, rundt en sånn her greie og gjennom en litt trang sund, og det er noen øyer etterpå. Der skal vi se om det går an å campe for natten. Så det ligger øyer rett her også, men vi tenker ikke å komme litt lenger enn det. Vi får se. Konstatert at det som vi har i tallerken her smaker faktisk vel så godt så når vi driver og koker på det i et kvarter. Så nå er det havregryn med litt blåbær, vanilje, og så sukker og litt kanel. Jeg tror jeg skal ta morgendagen uten kanel. Dette er jo helt sinnssykt. Så mye multer jeg aldri sett i hele mitt liv. Så her. Til den situasjonen her at vi fyker raskere enn når vi padler. Vi har faktisk medvind i ca. 100 meter før kampen begynner. Da har vi omsider kommet ned til Hanbury River. Starten. Og det har vært et slit. Vi har brukt 3 timer på 4-5 kilometer. Det var den sterkeste motvinden vi har hatt noen gang, og uansett hvor vi padler henne, så kommer han mot oss, østervind og nordøst, og jeg vet ikke hva vi ikke hadde. Og det var så gale en periode at jeg grein, jeg var altså så redd. Det var helt forferdelig, og står han fast? Ja. Eller dra litt til deg. Ja, det var ikke så lett, dette her. Padler, i hvert fall ikke dette padler. Så vi har funnet nye måter å gjøre det på. Da var klokka 4:55. Og vi har måttet bære de siste 100 meterne, for det var altså det vanligste her ikke mulig å padle ned. Så når vi kom til oss i kanoen igjen, så nå skal vi håpe at vi slipper mer steiner på en stund. Ja, etter en utrolig trasig dag med bare motvind og store bølger, så ble det sånn i kveld. Plutselig ble det blikkstille. Vi trodde aldri det skulle skje. Sånn at vi har rett og slett stekt lapper. Så nå blir det lapper med multesyltetøy. Altså multene som er luktefølt.
riktig i dag. Ja, dette var litt der i da. Ja. Og heldigvis så hadde vi tenkt at vi skulle ha med litt sånn ved. Vi har fulgt opp denne her med fokus. Nettopp med ved som vi hadde å gå på. Men her var det ikke det. Skal du koke kaffe også da? Mm. Det her er en av lappene da. Det var ikke det fineste jeg har lagt. Ja, perfekt. God morgen. 37. dag, 2. august. 19 grader. Sol og skinne. Og det er litt godt. Vi er faktisk talt litt sliten i dag. Ja, det var en hard dag i går. Bare mot vind. Og egentlig etter værmeldingen så skulle ikke det være så mye vind nå, men det er døgn hvite topper bak der som vi skal. Mye vind, alt for mye til å padle i. Så nå sitter vi her og ja, har spist frokost, venter på bedre tider. Hurra! Nå er livet topp. Endelig vann som flyter rett vei. Åh. Skal det hjelpe oss? Kan vi bare sette oss nå? Nå er det bare å finne frem kaffekoppen og sitte her og styre litt nedover elven her. Trenger vi ikke gjøre med her nå? Nei, nå går det altså ikke. Ja, da har vi padlet en halvannen mil eller noe, jeg vet ikke. Så stilt kan det også være. Det er det man kaller blikkstille. Nå er vi på Shiften Lake, Shiften Lake, ja, noe sånt. Vi skal i den retningen som jeg filmer der da. Så det er i hvert fall blikkstille. Da vi kom til land, klokka var 7:15. Vi var ferdige, altså vi holdt på i 7 timer uten pause. Det som er, det er at vi har ryggsekker, og her har jeg litt varme klær. Den alibaggen som ligger der, den bruker vi til å pakke maten igjen kvelden. Vi har litt fiskeutstyr, og det er litt sånn annerledes kroger enn det vi har hjemme, for å si det sånn. Litt store, det spiller vist ingen rolle hva du hiver ut i her, har jeg hørt, og det har vi jo sett opp for så vidt. Oppi her er det dopapir og litt sånn forskjellig, sånn enkle flasker og litt sånn som vi bruker. Litt sukker nedi her. Det ser turmaten, og de er jo sinnssykt gode her. Jeg vet ikke hvorfor de har fått de så gode her i Canada, men de er nydelige. Litt potetmos, og her er kjøkkenposen vår. Med alt kjøkkenutstyr, litt supper, litt sjokoladelager. Det har blitt litt mindre, men det er noe litt ennå. Medisinposen, har noen tabletter til legg. Her ligger jo Garmin, som jeg skriver med folk hver eneste dag. Den har jeg alltid med meg i magebeltet. Og der er kamera, og der går telefonen med meg. Oppi her har vi slags ladeutstyr, og ledninger og kart. Ekstra batterier i alle varianter. Her er toalettsagene våre. Det er jo også litt sånn, Trond har fått en deodorant som han har fått beskjed om å bruke. Da har vi innført noe nytt. Her er en tarp, solcellepanel. Vi har innført noe nytt, og det er noen, det er sånn vedpose. For når vi leser at det er så lite ved nedover, og vi har all mat som vi har, må igjen nå, må jeg gå inn på bålet eller på sånn gass. Vi har noe gass igjen også, men vi prøver å spare så godt som vi kan. Og her er da fortsatt på kjøkkenavdelingen. Her har vi gryter og stekepanner nedi der, og vi har
Jeg har med protection-avdelingen med våpen og med spruttrekket som jeg tar på. Og rett her lager vi, på den her så lager vi bål. Og her har jeg håndkle jeg fikk å bade i dag. Og det er så fint, og vi skal padle i denne retningen her. Ja, lite vann er det. Nå må du gå. Mye vann, men for lite vann til å padle. Så her er det ganske heftig. Vi skal bare rett rundt her, så det, vi klarer nok alene. Den er for store. Holder du sånn? Satan! Vi fikk han! Ok, da har vi tatt snarveien, eller omveien, fra Lac du Bois. På grunn av lite vann i elvene så padlet vi mye lengre. Bare over til det vannet som vi har foran oss der. Padlet over det. Og Per er nå. The Hanbury Lake. Hanbury Lake, det er den vi da filmer i bakgrunnen der. Det er to bæringer på 500 meter. En padling på 200-300 meter. Det. Og så er det Grow Rapids vi har unngått, det heter det stryket som vi har unngått med å ta den omveien. Ja, da slapp vi å styre med steinen i Grow Rapids. Så det er noe greit. Så nå er det bare å komme seg ned til det vattnet der. Jeg har vært nede med sekken og det tunge. Så nå har vi bare igjen dette her. Det er jo en bæring, og så har vi kommet her til med den, det er jo det er også en bæring. Så vi har to bæringer herfra og ned da. Så det regner vi med skal gå bra. Vi har nå siste strekket her som er midt i Bjørneland. Der er bjørnebæsj, og der er røtter som gravt opp. Og ser du der nede, og du ser de der også? Ja, du ser. Så vi må bare få kommet oss her fra så fort som vi kan. Der også ligger der spor etter bjørnen ellers. Han er veldig glad i multer vi funnet ut i dag. Ja. Ja, men nå skal vi ned her. Midt gjennom det krattet. Midt gjennom det krattet her. Med kanonen vi har båret nest sekkene nesten ned. Da har vi gått i land. Dette er det problemet vi møter nå. Så nå er han borte og sjekker hvordan dette skal gripes an. Hei, nå har jeg tatt en vurdering, og det blir bæring. Grunnen er at sånne her. Ja, det er ikke noe å line ut på det greiene der. Ja, nå har vi hatt noen leininger, litt stein i veien for oss, men nå tror vi har litt elvepadling fremover, forhåpentligvis. Og nå får vi litt hjelp av strømmen. Ja, nå har vi kommet over en ny familie med moskuser. Og det som er litt tøft her, det at de bader, det har ikke vi sett før. Men nå er det ganske varmt. Kanskje de bare drikker litt. Det er en som står og drikker der borte også.
Det er utrolig mange av sorten. Det er vel tredje flokken vi ser i dag. Ja. Oi, nå kommer resten av gjengen her og skal passe på. Lage litt sånn skumle lyder. Springer han. Landskapspleiere. Og hva er det nydelig for syn, så er det så fint der. Og så var det så fint her at det ble en liten sånn uoppmerksomhet fra min side. Så det som skjedde var jo selvfølgelig at vi stod fast. Padlet på feil side, jeg vet ikke hva jeg gjorde. Så, nå stikker jeg i strømmen da, har du tenkt på det? Ja, det var dumt. Så nå står jeg ute her, jeg, som vanligt. Det er så fint og fin sand. Det er så flott. Kjempefint. Ja, alt dette her står avmerket som vatten. Men det eneste det er en sandbunn. Og så er det litt vann her som vi padler da. Så på kartet så står det at det skal være 700 meter bredt vatten her. Men det er ikke mer enn, det er knapt 100 meter. Så vidt det er. Så hele veien bort var det likt. God formiddag. Det er 43. dagen på tur. Vi har ett problem. Og det at Trond, han fikk en prolaps i ryggen i går. Han har tatt tabletter og noen greier, så han kan gå, men han kan ikke reise seg opp og ned. Og det er vanskelig å bære eller løfte ting. Så vi har vært i kontakt med de hjemme for å høre med forsikringsselskapet om vi har noen rettigheter der. Vi venter på svar. Ellers har vi også skrevet mail til Kirsten og Dave for å høre om han eventuelt har muligheter for å hente oss her og fly oss til Tilon. Hvis vi hadde kommet videre i dag, så hadde vi vel hatt kanskje 5-6 dager til Tilon herfra. Og så på Tilon River så er det jo sånn at en slipper å bære og leine og alt det som er vanskelig. Padling er vel noe som Trond faktisk har kunnet klart. Vi har også vurdert muligheten å bare ligge her noen dager, men vi har litt lite mat til det. Hvis vi skal være her i uka og vente og se om vi blir bedre. Ja, nå er det blitt ettermiddag. Vi sitter her. Fortsatt. Vi lurer ikke lenger på hva vi skal gjøre, for vi har fått en plan. Og planen vår nå, det er rett og slett at vi har fått Dave Olesen til å komme her i morgen ettermiddag med flyet sitt for å plukke oss opp. Og han skal fly oss videre til Hanbury Tilon Junction. Og det antar jeg at det krysset der er, altså kryssningen mellom der Hanbury og Tilon elver møtes. Ja, altså årsaken til at vi nå velger å fly til Tilon, det er jo at nå om et par dagers padling nå, så er det 4 store bæringer. En på 2,5 kilometer, den måtte jo vi ha gått 5 ganger. Og det er luftlinja, og det er sånn store stryk. Og når han kommer til Tilon, da er det ingen bæringer igjen. Så da
God morgen. Klokken er 10, cirka. I dag er det den 44. dagen. Og vi har bodd i en sånn myggsump noen dager nå. Vi kom her når det regnte, så vi måtte bare ta den øyen her. Og hva sa du, det var 20 grader i dag? Ja. Men der er mye mygg rundt meg, jeg har ikke noe å se dem, men det er ikke så farlig. Så vi bor i hvert fall på en fin liten øy her, og nå pakker vi sammen og venter på å bli flydd videre. Så det blir yes! Det skal bli kjekt. Da er vi på vei. Klokka er snart 10:30. Vi padler de siste tagene nå på Hanbury River. Før vi blir plukket opp, vi må over dette lille stryket. Det er en del steiner. Trond har kommet seg i kanoen og klarer å padle. Det var en litt spesiell måte han gikk i kanoen på, men han klarte det fint. Jeg er spent på om vi kommer over de steinene som ligger her. Det er ikke noe stort stryk. Planen er jo nå å gå inn til land og prøve å finne en plass så det går an å og plukke oss på, for det er, vi er litt redde, for det er veldig, som man ser her, så det er veldig lite vann. Alt dette skulle vel sikkert hatt vann på seg, normalt sett. Så her er nå strømmen, så jeg håper vi kommer oss inn på vannet her borte, sånn at vi dave enkelt kan plukke oss opp en plass. Hvis vi står på en stein nå, da blir det verre. Da er det jo, det er lek som er ute og bader igjen. Men jeg er forberedt. Jeg har tights på meg. Det er fort gjort å... Ingen steiner? Jeg har jo vært og studert det. Ja, Trond har vært og studert det på forhånd. Så... Det gikk veien. Ja. Nå har vi padlet opp her, og vi sitter og venter på flyet. Padlet opp her. Padlet 300 meter. Så... Det gikk veldig fint. Kanoen er nå, jeg håper å si, det er det jeg ser kanoen, den grønne baggen der. Pakket ned, klar, alt er klart. Så da er det egentlig bare å vente, så kommer han snart og henter oss. Ja. Strømmen har kanskje holdt inn. Ikke her inne. Da har vi kommet oss inn i flyet og skal fly fra øya som har bodd på i to dager. Den var der. Og jeg skal da fly i denne retningen, og vi kommer sikkert til å se litt av de stryker som vi nå tar oss og flyr forbi for å slippe av bæringer.
Dette var bare helt sinnssykt bra. Det var så fint. Å, det var en utrolig god opplevelse. Jeg skal aldri glemme det. Aldri. Litt usikre, men vi tror det er faktisk 4. dag på tur. Det må vi få sjekke opp i. Men alt ligger opp i teltet. Så dere ser, så er det egg og bacon som gjelder i dag. Med kaffe og kjøfri inn i går. Og litt nye forsyninger. Og litt nye forsyninger, som tilfellet ikke skal komme så godt og gå på grunn av det med rygg og sånt. Vi ble satt av her nede, og vi satt sammen kanoen og satte bare teltet rett her oppe. Vi var litt usikre på hvordan det skulle gå. Vi hadde kjøtt og litt sånn. Det tok vi her nede. Vi gravte det ned om noen steiner, så det var kjempedumt, men det sto noe i fred, og vi hørte jo ulvene. De ula så bare det, så vi tenkte nå er de her nede, og så ser hva vi har for noe godt. Det ser ut til å bli en fantastisk dag. Her er det jo bare så sinnssykt nydelig flott. Oi. Så. Jeg har et par kopper kaffe også da. Ja, vi kan ha kaffe også i dag. Så i dag så er det alt liksom. I går hadde vi kjøttdeig og ris. Og det er kanadisk elg. Ja, kanadisk elg spiste den. Så kanskje vi får se den igjen nedover her. Vi så i hvert fall spor etter den langs stranda når vi kom. Ja, da har vi faktisk tatt, ikke jeg enda, men Trond sitt første padletag på Tilon. Og vi har større fart enn noen gang allerede. Ja, jeg trenger ikke padle en gang, har han sagt, så jeg skal bare legge meg her og sole meg resten av dagen. Det er utrolig varmt, og det er deilig. Vi får håpe at det holder seg sånn. Vi har ikke lyst på regn, og i hvert fall ikke bølger og vind, for det blir tøft. Så nå er vi veldig fornøyd. Det er bare nydelig, det hadde jeg sagt før. Og hvordan er det med han med vondt i ryggen bak der? Så lenge jeg sitter, så er det greit. Eller står. Men det er det å reise seg opp og sette seg ned. Eller bære noe tungt i ene armen eller sånn. Det går ikke. Okay, men det går fint. Da vet vi det. Så jeg kan sitte her og padle hele dagen. Ok, da kan han bare padle, så kan jeg slappe av, som sagt. Vi har padlet en liten halvtime, og det er nesten ikke vann her heller. Vi driver og sirkler litt frem og tilbake for å finne der det er mest vann. Vi kunne ikke gå til venstre, så vi får gå til høyre her og håpe at vi kommer gjennom uten å måtte gå og slepe på kanoen. Ja, uansett hvor vi padler på Tilon, så er det fint å padle her, men det er Astrid som padler nå da. Men, som du ser, så er det jo sånne her sandbanker overalt. Og så er det jo kjempegrunt,
så du vet jo aldri når du må ut og dra kanoen og så videre da. God morgen. I dag er det vår 46. dag på tur. Det er fint vær, litt vind. I går så padlet vi 44 kilometer, tross at Trond hadde vondt i ryggen. Litt hjelp av elver fikk vi, men ikke så mye hjelp som vi hadde trodd. Nå ser det sånn ut at det skal være litt vind i dag, men den skal gå den rette veien. Så vi får den bakfra, så det kan være at vi kan suse litt ekstra i dag på grunn av det. Her er da altså frokosten i gang. Det er bacon, takket være Olesen som fløy oss. Og senere i dag så har vi noen rester av noen elgkjøttdeig som vi skal ha. I går så ble lunsjen litt amputert. For jeg fant ut at jeg skulle teste bjørnesprayen. Man mistet den der låsen til den tidligere. Så når jeg skulle sette meg ned og spise, så jeg borte i den. Jeg hadde sikkert gjort en del ting, for jeg bærer jo å ordne alt nå siden han er dårlig i ryggen. Så setter jeg meg ned, og så setter jeg meg sånn at jeg trykker på bjørnesprayen, og det kom på en spiseskje som Trond spiste av. Så du hadde det litt tøft i munnen en stund. Og så gikk jeg ned, jeg var ikke helt klar over hva som skjedde, for jeg fikk begge anklene, så gikk ned og så vaskte jeg av, for det var oransjt. Og så selvfølgelig så vasket jeg ikke hendene skikkelig, så jeg tok meg i fjeset. Så jeg trodde jo øver alt skulle, ja. Så det anbefales ikke å teste ut bjørnesprayen. Vi vet at den er fryktelig effektiv, vi hadde bare bitte litt på oss. Men ja, vi vet den virker i hvert fall. I dag så er det 47. dag. Siste dag med egg og bacon. Ja, så det filmer vi. Vi sto opp klokka 7. Og her er leiren vår. Vi var faktisk her klokka 7:30 i går, og det var litt godt. Da er klokken 9, litt over 9 bare, og 9 var vi i gang. Og så nå er vi ja, på vei nedover Tiland. Her er det ikke mye vann, altså. For å lage middag. Kokken er på plass. Få se. Dette er altså da kanadisk mouse spesial. Du må røre i det som ser det. Ja, det ser sånn ut, og nå kommer vi ut i en sånn øy. Flott og åpent. Og masse øyer nå. Rett frem her. God morgen. I dag er den 48. dag på tur. Og Astrid pakker telt, og hun stresser litt fordi at det skal begynne å regne. Og blåse veldig i dag. Men for øyeblikket er det veldig bra. Litt vind, men ikke noe å snakke om. 20 varmegrader.
klokken er vel litt over 9 eller rundt 9 eller noe sånt. Jeg er ikke helt sikker. Så nå skal vi bære teltet, nei, pakke ned teltet, så skal vi bære det ned der så resten av utstyret ligger. Og så må vi vel ta med oss kanoen, den ligger her, bundet fast i et tre. Så da er det egentlig bare å pakke sammen. Så regner vi med det at det er padling mot vind nå. Ja, en times tid eller noe sånt, så håper vi at vi får litt hjelp av vassdraget her borte, at det blir litt medstrøms, at det går litt lettere. Vi får se. Ja, det ble halvannen times padletur i dag. Det blåser så sinnssykt at selv med strøm, så er det ikke mulig å padle. 10 meter per sekund skal det bli, og jeg tror det kanskje enda mer om jeg så 12, jeg er ikke sikker, men vi har reist litt godt i land, og det skal regne også senere i dag, så vi har tenkt å slå opp teltet og så bare bli her. Expected winds, lots of fires around Yellowknife. Oi. Jeg sitter her og leser meldinger ifra folk, og det er jo veldig kjekt å høre hva de holder på med. Så nå er det Pierre som har vært på hytta, det er han som har besøkt det. Og han skriver at de reiste hjem fra hytta på grunn av for mye. Altså det var litt tidligere enn de skulle på grunn av vinden som skulle komme. Og så har han skrevet at det er masse skogbrenner rundt Yellowknife, og det er jo ikke kjekt. Ja, og her sitter Trond med kaffekoppen og hvor er sjokoladen din? Ja, den har jeg spist opp, og peanutbaren har jeg spist opp, og ja, nei, det er ikke spøk. Men det er jo ikke så farlig, for nå er jo beltet så langt inne så der når jeg traff deg. Det er rett. Så jeg må ha en sånn tur en gang i året for å holde meg vektmessig i forhold til blodtrykk og høyde. Nå står jeg oppe på haugen her. Vi har en leir inne i skogen. Og her er det altså så mye tyttebær. Dessverre så er det ikke de helt modne ennå. De ligger tett i tett her. Hvis vi går inn her da, så kommer jeg til leiren vår. Og nettopp har to ørner som driver og flytter her. Det kan være at de bor i nærheten, men det vet vi ikke helt. Her har han lagt seg med karter og slått opp telt. God morgen, 49. dag. Endelig har vi fått norske temperaturer. Det er så vidt det er vel 12 grader eller noe sånt. Så nå føler vi oss skikkelig hjemme. Så har vi fått litt vind nok. Det er med vannet vi har der jeg kom ifra. Da blåser det ganske mye. Jeg tror til og med den er fra nord. Så her er det voldsomme bølger. Ikke så mye som i går. I natt var helt alldeles forferdelig. Vi måtte ut midt på natta og få ned tarpen. Den sto bunden opp i treet her oppe. Eller her borte. Så den måtte vi sånn halv to, da var det bare å få ned, for det blafret noe sinnssykt. Og det regnet, og det blåst, og det har blåst og blåst og blåst. Ja, vi har kommet oss av gårde, padlet en halvtimes tid. Jeg sier jo alltid at det er store bølger. Det er det ikke så mye av nå lenger, heldigvis. Vi har litt sidevind. Det går nå fremover, og det er bra. Det er et problem mot vinden, det går ikke så fort med
vinden den blåser den, så plutselig så er det roligt, og så bare blåser den. Så vi kjenner det igjen da, på alle sidelegs altså. Nå skal vi prøve å gå til venstre på den øyen, men jeg er usikker på om vi kan gå til høyre. Femtiende dag på tur, og 15. august. I natt så var det kaldt, 5 grader eller noe i den dur. Så nå er vi i ferd med å pakke ned. Her er egentlig en ganske grei leirplass da. Vi ligger med tilån her, og det er meldt 9 meter per sekund. Her går jo elven da rolig forbi. Så vi har nå litt hjelp av elven i dag å gå nedover her. Ja, vi har kommet fram. Vi har slått leir. Det var altså sånn bølger at vi ble skylt på land. Jeg klarte ikke å padle opp til andre sider. Vi fikk det akkurat når vi liksom rundet hjørnet her borte. Nå har... i morgen skal vi begynne på den siste delen av Tiland før Beverly Lake. Nå har det roet seg. Men det blåser opp, og så roer det seg litt, og så blåser det. Det er veldig spesielt. Vi har satt opp telt her. Vi fikk ikke regn, men tenkte at det skulle komme, for det lå noen sånn svarte skyer. Men det regnte ut i elven. Det regnte i elven, men ikke her. Så har Trond, han har lekt seg litt med bål. Vi skulle filme litt før, men han hadde et bål her en periode. Så nå er det tankbuss, og så er det inn og så skriver meldinger og ser litt på kart og slapper av. God morgen, 51. dag på tur. Det er 10 grader ute og vind, så jeg har kledd godt på meg. Iskalle. Frøs i natt. Så nå er det sol her, så litt grann, så får vi håpe at den kommer gjennom så det ikke blir fullt så kaldt. Den ble litt heftig den, så, men kapteinen her bak han gjorde en bra jobb, så vi kom oss fint ned. Nå må vi bare komme oss ut av dette her. Så vidt det var. Så vidt det var skikkelig, det er den største jeg har vært med på. Nå renner vi inn i Beverly Lake. Her har de da lagt frem ved til oss, sånn at vi ikke skulle ha problemer med å lage bål. Vi var litt redde for det, så vi fulgte opp 2 begger i går med ved, for vi hadde hørt at det ikke var så mye ved når vi kom ned på disse her sjøene. Men enn så lenge så tror jeg at vi skal klare oss. Egentlig
litt kaldt, så jeg liker ikke 10 grader og litt vind. Det er ganske kaldt. Jeg har tatt på meg omtrent alt jeg har å klær, så det må ikke bli så mye kaldere enn det jeg ser nå. Men nå er det meldt litt finere vær i neste uke, kunne det se ut som, så vi får håpe at det blir sånn. Da skrives det dagbok mens jeg koker risengrynsgrøt. Og ja, egentlig en fin morgen. Vi koser oss. Har forsovet fint vær i vente og ja, nesten vindstille. Ja, vi har padlet et par timer. Vi skal prøve å finne en utgang her, rundt noen øyer. Det er lite vann her også, selvfølgelig. Og så vi håper vi kommer gjennom, så vi ikke må padle rundt. Det er fantastisk nydelig vær. Vi er sikkert oppe i tippet nærmere 20 grader nå, for vi sitter her og er veldig varme. Ja, og helt blikkstille, litt vaging er der, så det er sikkert noen småfisk som holder til her. En fin padledag, så vi håper at det fortsetter sånn. Ja, vi kommer oss frem til slutt. Fant det fine øy. God morgen. Helt trist vær. Det første dagen vi har våknet til regn. Vi har hatt risengrynsgrøt allikevel. Den smakte godt, Ron. Du er god på den. Det er 11 grader. Vi er på den 53. dagen på turen vår. Og vi skal nedover til Aberdeen Lake. Og der skal vi padle ganske langt ut fra land, for dette der er mye sånn sand og sånn, veldig grunt. Ja, her skal vi ned til Aberdeen Lake. Det ser helt rart ut, men det er en øy i utløpet. Ja, da har vi Aberdeen Lake foran oss, holdt jeg på å si. Men nå filmer jeg bakover da, for det var elv med ingen fart i da fra forrige filmklipp når vi var på toppen. Det var absolutt, vi måtte padle hele veien ned. Det har ikke vært til strøm engang. Det er ingenting. Det er dag nummer 56 på tur. Solen er i ferd med å stå opp. Vi har vært ute på sjøen eller på vannet siden 10:05. I går så padlet vi til rett før 1. Var i teltet 1:30. Da var det veldig mørkt og vanskelig å se, og det er veldig lite vann, så det var nesten ikke mulig for oss å komme i land. Men vi klarte 1,3 mil, og er glad for det. Ja, da kom vi derifra. Så padlet vi inn her og la kanoen der. Har bært noe over. Der er hun som bærer egentlig. Jeg er jo bare lager film, så... Ja, så bærer vi tingene ned her. Så skal vi fortsette noen kilometer bortover her og inn i en kanal som går over til... Ja, vi nærmer oss, for jeg vet ikke hva det heter, Kjulsleik eller noe. Men i alle fall... Så er vi på vei i den retningen der, og så er det jo godt å bevege seg og bære litt, og så få brukt rumpemuskulaturen litt, ikke bare sitte på ræva og padle. Thank you.
en leiktraut. God morgen. I dag er det 58. dag på tur. Og det er nå for så vidt en vanlig morgen her i teltet. Vi våkner her, alt oppe å si. Her ligger plassen min. Og jeg har bare sånn kald sovepose, så sommersovepose, men skulle ha dunpose. Men ok. Vi kom her litt sent i går, så vi fant ut at vi fikk sette teltet opp her. For her var det litt... Nå vil jeg se. Oi, sånn. Ja. Litt bedre enn det var å ha teltet ute. Men det er jo litt sånn... Hva skal vi si... falleferdig og ordentlig god gammel hytte eller skur eller kall det for hva du vil. Åh, så jeg kom her i går, da måtte jeg spikre igjen, eller vi kom her i går, men jeg måtte spikre igjen vinduet, for det manglet. Og så måtte jeg ordne døren litt sånn at jeg kan åpne og lukke. Og det ser jo ikke bra ut. Men det var full storm i går kveld, så det passte veldig fint å sette opp teltet innendørs, det gjorde det. Men nå er det blitt både opplett og for så vidt greit, så jeg tenker det blir padling. Ja, det har blitt ettermiddag, og vi har kommet oss av gårde. Veldig sterke motvind har vi hatt, og vi har nå, der er ekstremt sterke nordavind. Ikke hvor mange meter per sekund, men det var så vidt vi kom oss rundt uten å bli føyst ut mot ut i vannet. Ja vel, hva du lager? Nei, det er stekt ørret og ris, og så er det med fiskekrydder og litt sånn. Så det her kan bli veldig bra det. Må du passe så du ikke svir fisken? Nei, og risen. Jeg har nettopp hatt mer vann igjen, du. Ja, det er bra. Skal du se en sånn fin filet vi driver og steker på her nå? Ja. Det er ikke noe sånn tullegreier dette her, skjønner du. Jeg skal bare nettopp ha litt olje opp her. Så tar det fyr i hele stekepannen. Den fantastiske stekepannen, den har vi kjøpt på Dollarama. 40 kroner. For 40 kroner, og den har følt oss hele turen. Så den kan vi ikke klage på, kan vi vel? Nei, den går ikke noe klage på. Den er fantastisk. Se den filéen, ja. Det er sånne små filéer vi har. Er det plass på stegepanner? Det spør jeg om. Det var den der han er 3 kilos fisken, det var det. Ja. Kunne du kanskje delt i hva du la oss på, men ok. Det er bare plass til en om gangen her. Så. Ja. Ja, vi må snart spise. Det skal bli godt med litt god mat i dag. God morgen. Vi er på 60. dag. Vi hadde aldri trodd vi skulle komme så langt. Vi klarte 22 kilometer i går. Vi heiv oss rundt fire var det faktisk. Og padlet til klokka var 9. Og nå har vi bare et par kilometer, så er vi inn på 11. Og nå driver Trond her, og så pakker kanoen. Han stropper ting i dag, for at vi vet ikke helt hvordan det blir. Vi har fått høre at vi må gå på høyre siden av denne Schultz-leik når vi går inn i elva, for det er ganske kraftig strøm. Og farten skal være 15 km i timen en liten periode der. Så jeg er jo selvfølgelig alltid bekymret, som jeg pleier å være. Været er jo ikke det beste. Vi skal padle på i dag, så ser vi. Det er meldt regn i morgen også. Vi har lyst til å komme frem. Vi kan kanskje klare det i dag. Alternativt så blir det litt godt nedover elva, sånn at vi bare har en liten etappe igjen i morgen. Ja, da vi kom frem til Stryket, så går vi videre nedover til Tyland River. Vi har gått i land. Det er fryktelig kaldt, så jeg hadde ikke så veldig lyst til å gå ute, for det er noen ute i flere plasser hvis vi skal lande nedover her. Og en ting er nå her, men vi vet jo heller ikke hvordan det ser ut på andre siden av
den haugen som vi ser. Vi har derfor bare båret ting i land. Vi satser på om vi skal klare det på to bæringer, for vi har nesten ikke mat igjen. Så vi får se om vi får det til. Ja, nå har vi båret over. Kanskje det var dumt. Jeg har så mye bagasje at jeg holder på å knekke sammen. Jeg har en blytunge sekk, og så har jeg to sånne poser i hendene med mat. Der er vel det siste stryket. Vi skal i hvert fall ligge her. Han har allerede kommet seg ned. Jeg forstår ikke hva han er lagt av. Vi fikk forferdelig regnvær, så nå er vi pissevåte over absolutt alt. Så det er ikke så kjekt. Men nå håper vi at vi kan komme oss ned over elva. Vi bare er ned med bagasjen, og så henter kanoen som står rett bak her. Her kommer Astrid. Vi har valgt å ta én bæring utenom kano, så det er litt mye å bære på. Hun er sliten, men kjempeflink, og vi er nesten kommet til elven. Den er der. Jeg har vært nede med det jeg bor. God morgen. 61. dag. Og i dag så hadde vi klokken på ring klokken 4.45. Fordi vi tenkte vi skulle prøve å padle før det blåser opp. Men nå er klokken... Hva var nå, sa du? Ja, 6 er vel oppe nå. Nei, det er ikke så mye. 5-6. 5-6. Ja, nå har det gått en time til og to. Og det regner såpass at det går ut og lekker inn i teltet. Så det er egentlig ikke annet å gjøre enn å bare ligge her og vente på bedre tider. Det som man må tenke på mens vi venter på bedre tider, det er at hotellene her er så dyre. De ligger på mellom 2.500 og 3.000 per natt. Så vi sparer penger så lenge vi bare er her. Oi. Ja, ja. Så det er meldt 9-10 meter per sekund. Så det ble jo et problem å padle ned også, så vi vet ikke om vi klarer det. Så vi blir gjerne værende her en stund. Og nå har vi bare ris igjen til middag, så vi vet ikke hvordan det skal gå. Ja, godt med ris. Ja, så antageligvis var dette den siste leiren vår. Steinmur og skråning, og det er bratt ned til elven. Elven ligger her nede, der nede. Så nå er det bare egentlig 9 meter i sekundet i vind, så det er jo heldigvis litt mer vind da, så ikke vi må falle mot. Og så er det strøm i elven, ganske god strøm, så da satser jeg på at vi kommer oss ut på i løpet av en halvtime. Cirka en time. Vi tror kanskje vi har en forflytning på en mil i timen. Vi kom her til, og da har vi gått i vann.
besøk hos en politimann og to. Og fått oss noe godt i glasset og en chips og koste oss. Og fått en voldsomme, fantastiske sightseeing. Og en invitasjon til frokost. Ja, ikke sant? Og nå går vi langs her i Baker Lake. Litt sånn spesielle hus og litt spesielle kjøretøy. Og her er jo, vet ikke hva de venter på, bedre tider, disse bilene. Så hvis det regner her, så vet ikke jeg hva som skjer, men ja, her kjører de. Her var det en bil med nummerskilt, det var den eneste man har sett med det. Og som regel så er det jo da 5 mann på en firehjuling. Og det er ikke så nøye på hva de holder på med og hva de gjør. Og ja. Og han politimannen som vi har besøkt, han måtte gå når han hadde sånn bakvakt, og der var det noe drikking og noe slossing som han skulle ut på nå. Så nå er vi straks tilbake igjen der vi bor. Det er det rett baki her. Vi kan se det herfra. Ja. Det blå bygget der bak. Veldig fine rom og veldig rene rom. Så her er da Baker Lake. Det er the main street of Baker Lake. Og vi er glad vi ikke er ute og padler i dag også, for det er iskaldt, isvind. Ja. Vi går opp og ser om de har noe på restauranten der oppe, eller kaféen eller helst. Vi kan få oss noe mat igjen. Nå er det en annen bil her. Taxi eller annet. Her kommer de kjørende med hjulingen sin. Nå må det bare tro på. Hvordan de orker å kjøre i så kaldt vær, det skjønner jeg ikke, men